Det så ut som om Raffen gleder seg til jul. Gleder du deg til i morgen? Det skulle ikke forundre meg. Og du er ikke den eneste. Men det er en ting du må huske på i morgen, og det er at vi stikker innom portveien nesten en halv time tidligere enn vi har gjort ellers. Allerede klokken 17.35 må du huske på å se på fjernsynet hvis du vil være med til portveien. Kan du huske det? Jeg lurer på om du husker noe annet også, jeg. Babar, elefanten med den grønne dressen. Kanskje har du lest noen av bøkene eller så dukkefilmen vi sendte for et par år siden? Nå skal vi møte Babar igjen, og filmen i dag heter Babar og julenissen, og den filmen kommer fra Kanada, og den skulle være med norsk tekst, men vi fikk feil bånd derfra, så stemmene du hører er engelske, men det blir en norsk tekst under, så jeg håper du har noen i nærheten som har tid til å lese den for deg. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Easy for Christmas bargains. Much more toasters, washers, lawnmowers. There is a place far, far from man's country where the days are very different. It's called Celesteville, land of the elephants. Home of King Babar. Og der kjørte Babar elefanten med den grønne dressen, som var på leting etter julenissen både i nord og i syd. Det er godt å vite at vi som bor i Norge ikke behøver å lete så lenge efter julenissen. For han bor jo egentlig i Norge, ikke sant? Nå fortsetter den samiske fortellingen fra i går.